Hei, jeg er Erna Solberg og er statsminister. Og jeg er Thomas Mjelde Røsbakk og er prost i Den norske kirke. Jeg har tenkt en del på håp de siste ukene. Vi snakker jo en del om det i kirka, budskap om at det venter noe bedre der fremme. Det som gjør at vi klarer å løfte blikket selv når vi står i noe vanskelig, og se at det er et mål. Det kristne håpet det er jo knyttet til Jesus og det som skjedde med han i påsken. Men så ser jeg rundt meg, og så ser jeg at det er mye håp der ute. Og det synes jeg hadde vært fint å få høre litt mer om. Hva er det som får folk til å stå på videre? Og så er kanskje ikke jeg den mest beskjedne mannen da, så jeg kontaktet statsministeren for å høre om hun ville ta en prat med meg. Og det ville hun. Så da skal jeg ringe henne opp. Hei! Hei, det er Erna. Hei du! Først av alt så setter jeg veldig stor pris på at du har tid til å ta en prat med meg midt oppi alt som er. Bare hyggelig. Og det jeg lurer på først er rett og slett, hvordan har du det? Jeg har det jo ganske bra da. Det er jo hektiske tider med mye som skjer, og føler det jo alltid at det er litt sånn på bakleksen, fordi at det er så mange ting som skjer på så mange områder, og så får du alltid litt dårligere tid til å jobbe med sakene før de skal besluttes. Men sånn er det når det brenner litt rundt omkring. Ja, ikke sant. Du la ut et bilde før påske hvor du og Sindre hadde funnet frem en del spill. Ble det tid til noe spilling i påsken? Ja da, begge barna mine var i statsministerboligen og ferierte med oss da i påskeferien. Så vi fikk spilt både Ticket to Ride og prøvde ut noen spill vi ikke hadde. Vi fikk blant annet et offshore-spill som Sindre hadde fått via jobben. Det brukte vi nesten lengre tid på å lære oss reglene enn vi brukte på å spille en runde. Da. Det er jo litt komplisert når du skal lære deg nye spill. Ja, ikke sant. Du er så bra da. Det er jo mange som har krevende dager nå. Det kan være usikkerhet rundt arbeidssituasjon, økonomi, stengte skoler og barnehager, avstand fra de vi er glad i, ikke minst. Og jeg antar jo at dagene sånn sett er krevende for deg også. Det jeg lurer litt på er, hva er det som motiverer deg? Hva er det som får deg til å stå på dag etter dag i dette? Altså, jeg synes jo at det som motiverer meg er jo at det er en situasjon, det er en sak vi er nødt til å løse. Det er jo utrolig mange mennesker som jobber ekstremt mye for tiden rundt omkring med alt fra finne økonomiske løsninger, sørge for at lov og regelverk er der. Selvfølgelig alle de som jobber med å lage smittevernsregler, lage systemer, de som jobber i førstelinjen ute i kommunen og sånn. Så jeg synes jo på en måte det er motiverende å se hvordan alle bruker ressurser og krefter til å skape det best mulig ut av en utrolig vanskelig situasjon. Og midt i alt som jo er vanskelig og usikkert nå, så har jeg lagt merke til at det er ganske mange som snakker om håp. Og før påske så skrev du også noe om at du skrev at vi må gi hverandre håp om bedre dager, tror jeg du skrev. Så det jeg lurer på er, hva håper du på? Akkurat nå håper jeg jo på at vi skal komme tilbake igjen til hverdagen. Det er jo ofte sånn at vi sier på, og det er en sånn hverdagsting eller sånn som er litt så negativ, at det ikke er så viktig og sånt. Men jeg tror faktisk nå så er folk opptatt av å komme tilbake igjen til litt mer sånn normalisert hverdag. Om det er det å komme seg tilbake igjen i jobbfellesskapet på jobb, i stedet for å sitte på Skype eller Teams eller en eller annen sånn videokonferanse og ha møter med sine kollegaer. Det å kunne få barn og møte besteforeldre og sånn. Egentlig så er det nå det håp om at dette går bra, at vi klarer oss gjennom denne perioden og kommer til en situasjon hvor vi enten har en vaksine eller behandlingsformer som gjør at helsevesenet vårt kan tåle at vi har et virus som fortsatt kommer til å være her sikkert lenge. I sånn eget liv også, er det liksom en sånn normal, i den grad du har et normalt liv da, men er det en sånn normal situasjon du håper på? Ja, jeg har jo lyst til å gjøre noe av det som jeg synes er blant de morsomste tingene å gjøre som statsminister, og det er faktisk å være ute og møte folk og
kunne snakke om deres hverdag og se på hva de gjør, og få innspill og input til politikken. Jeg får mye energi av det, og jeg merker jo det at når jeg bare sitter på masse møter eller har pressekonferanser eller den typen ting, så gir det meg litt mindre energi enn det gjør å egentlig være ute og så treffe folk. Og den delen av å være statsminister eller være politiker som sådan, synes jo jeg ofte har vært blant de tingene som gir meg mest. Se hvordan ting faktisk virker. Ikke sant. Nå har vi vel du har jo stått mye på pressekonferanser og sikkert hatt mye møter på skjerm du også. Men har du opplevd noe i det siste som liksom har oppmuntret deg, eller gjort deg håpefull da, for å si det sånn? Ja, altså for det første så synes jeg det er utrolig mange flotte initiativ rundt omkring i Norge, med folk som hjelper andre mennesker. Om det er å hjelpe en nabo, eller bare stille opp og melde seg frivillig til aktivitet for eksempel de som har vært i karantene, eller de som trenger hjelp, eller eldre mennesker som kanskje blir begrenset på å gå ut. Det er veldig mange som viser det. Viser både tiltakslyst og vilje til å gjøre noe for andre. Og så synes jeg det, sånn stort sett, selv om det alltid kommer noen helgenyheter om at noen har hatt en fest de ikke burde ha, eller sånn, så er det jo utrolig hvor godt nordmenn har fulgt opp disse oppfordringene om sosial avstand. Altså husk på hvordan andre land, jeg ser jo på denne statistikker over bevegelser og konsentrasjon og sånn, og Norge har fått ned aktivitet ganske frivillig, uten å gå til portforbud og ha politi som går og passer på at folk holder seg inne. Så tvert imot, vi er ute, men vi holder avstand. Vi klarer dette på en litt annen måte, fordi vi stiller opp for hverandre, og det synes jeg er utrolig fint. Ja, jeg også har jo på en måte tenkt på det, at det er jo litt sånn fellesskapet i alt dette. Selv om vi ikke kan være sammen fysisk, så har kanskje det båndet blitt enda sterkere i denne tida. Og viktigheten av dugnaden og at vi faktisk står sammen. Det var faktisk en observasjon som ble sagt at en av de som vanligvis ofte kan føle seg alene i påsken, som ikke kom seg ut, og han sånt, opplevde at det kanskje var enklere å være alene nå, for det var så mange som var litt alene. Og kanskje ble nesten litt mer oppmerksomhet på at man ikke kunne være noe sted, og fikk telefoner og annet enn det en normal påske ville vært for folk som ikke har hytte på fjellet, eller ikke kan bevege seg så mye. Akkurat denne personen var en person med funksjonshemminger som liksom ikke så lett kommer seg ut til ting, og opplevde at ensomheten, som ofte var ganske stor ved høytider, var mye mindre i denne påsken enn ellers. Så litt sånn alene sammen, ja. Ja. Du, jeg prøver jo å snakke litt om håp her, og det å håpe, det betyr jo at en ikke vet helt sikkert. Altså, vi i kirken, vi forholder oss jo en del til det, for så vidt. Vi tror, vi håper, men vi kan liksom ikke alltid si at vi vet. Hvordan forholder du deg til det å ikke vite ting helt sikkert? Det måtte liksom sette sin lit til noe. Altså, det er jo en av de tingene vi gjør mest nå. Altså, i hele denne koronaperioden så fatter vi masse beslutninger på bakgrunn av ting vi tror. Sannsynlig at det blir sånn. Antar. Men jeg merker jeg var i denne debatten på TV før påske, og da fikk jeg spørsmål om, ja, men vet vi det helt sikkert? Og da er det sånn, nei, vi vet ingenting helt sikkert om dette. Vi bare tror. Vi har et kvalifisert grunnlag for å tro selvfølgelig på dette, men det er masse du bare tror på, for det er det mest sannsynlige. Og så er det selvfølgelig sånn at det å håpe er jo, det er kanskje litt mindre enn å tro basert på en sannsynlighet, men det å håpe at ting faktisk fungerer bra, det tror jeg vi alle må på en måte ha med oss. Og jeg tror håpet, altså hadde vi ikke trodd at vi kom tilbake til en normal situasjon, at vi hadde et håp om at vi kom igjennom dette uten at norsk økonomi liksom skulle miste hele evnen sin til å skape jobber fremover, så hadde det vært ganske tungt. Jeg har jo mye håp om at den der kraften vi har i vårt samfunn på å stole på hverandre, men også det næringslivet, alt det vi har, skal sørge for at jobbene er der etterpå, at vi har en velferdsutvikling som gjør at vi har rom til å inkludere folk i arbeidslivet. Det er jo sånn som jeg håper at jeg mener vi var inne i en god trend hvor mange arbeidsgivere viste vilje til å ansette folk som kanskje hadde hatt litt problemer før, og jeg håper at det for eksempel er
ting som fortsetter etter dette. Ikke sant. Men tenker du at du kan jo gjøre mye gjennom på en måte reguleringer og forskjellige tiltak, men tenker du at noe av det du skal gjøre som statsminister å gi folk håp også? Ja. Å være tydelig i kommunikasjonen for å gi folk et realistisk grunnlag for å håpe på ting, og så ikke gi urealistiske forventninger. Jeg tror det å være ærlig også på at det er usikkerhet om ting, det er litt viktig i en sånn situasjon. Jeg tror ved bombastiske påstander om at sånn og sånn er det, eller dette er helt riktig og sånt, det tror jeg de fleste folk gjennomskuer. Det gir ikke tillit heller. Men det er klart at man skal gi folk håp om at hverdagen kan tas tilbake. Og det er det kanskje det vi gleder oss til da, at hverdagen kan komme tilbake. Men jeg hadde lyst til å spørre helt til slutt, er det noe du kjenner at du gleder deg til akkurat nå? Ja, altså jeg gleder meg til å gå ut og høre live musikk med mange andre mennesker, og det er kanskje det som tar lengst tid før du får lov til å gjøre. Ikke fordi jeg nødvendigvis hadde gjort det de siste 5 ukene når det har vært nedstengning, men fordi at det er kanskje det jeg tenker er liksom sommerfølelsen av å være på en festival et eller annet sted og kunne stå og høre på musikk eller danse litt og sånt. Det er blant de tingene jeg håper vi får lov til å gjøre, for jeg vet også at det er kanskje et av de siste punktene på denne reisen her, hvor vi klarer å være mange mennesker sammen på en sånn aktivitet. Ikke sant. Det gleder jeg også meg til, og jeg håper det ikke blir så lenge til, selv om det ser ut som det kanskje kan bli en stund til. Du, det tenker jeg var en fin plass å avslutte. Tusen takk for at du ville ta en prat med meg, statsminister Erna Solberg. Bare hyggelig. Ha det godt. Ha det bra.